For hver kill jeg får, så må jeg ta meg klesplagg. Ja, greit. You are dead. Tar han meg en sokk? Tok han meg en sokk? Her. Jeg vil bare si til dere at jeg har ikke veldig mange klesplagg på meg. Jeg gikk andre sokken av. Jeg holder på å daue, vet du. Aldri vært så nærme døden før. Fy faen, noen må stoppe meg, altså. Noen må stoppe meg. Jeg mener det. Noen er nødt til å stoppe meg snart. Jeg kan ikke holde på sånn som jeg gjør nå. Jeg kan ikke. Sier jeg skal kle av meg plagg for hver kill. Nei, det her går ikke. Jeg har liksom tatt av meg begge sokkene nå. Jeg har 1, 2, 3 plagg igjen på meg. Hvis dere ser bort ifra kukvarmeren da, det er litt kaldt her jeg bor. Men jeg skal ikke ta den høna tredd over kølla nå. Det skjer ikke, den tar jeg ikke av meg. Så vi får bare håpe ikke få flere kills, da. Ja, jeg kan i hvert fall si det sånn. At jeg går ikke... Jeg skal ikke sitte naken på stream. Det mener jeg. Det kan jeg bare si med en forbanna gang. Skal jeg ikke ta meg den høna som er over kulla mi nå, Jonas? Fy faen. Klokka 12 sa jeg det. Famous last words. Ok, nå er klokka så sent. Svare ærlig på alt. Svare helt ærlig på alt. Svare helt 100% ærlig på alt. Ruben er faen meg. Vis kulla di. Ok, nå begynner dere å bli... Nå begynner det å bli litt sent for dere her i chatten nå. Når dere ber meg vise kulla. Vet dere hva vi kaller kølle her i Arendal? Jalapeno-pølse. Nei, det var det beste jeg kom på her og nå, faktisk. Det var det. Men det er løgn. Det er ren løgn. Jeg kaller det faen ikke jalapeno-pølse. For jeg har to plagg, du har to kills. Jeg har tatt av to plagg allerede. Begge sokkene mine. Gifter like mange subs som killser for. Ok, seriøst. Ok, det er deilig. Adquote er pedofil. Jonas 2017. Det er sant, faktisk. Jeg sa det. Jeg trua en som kalte meg pedo en gang også med å si at hadde jeg vært det, så hadde du... Hadde ikke du vært et offer en gang? Eller var det motsatt, jeg sa? Ok, nå gir vi oss. Ok, her er det skyting. La oss falle kills. Har du mistet dommen? Selvfølgelig, jeg elsker pupper. Her oppe er det skyting nå. Dårlig tegn, egentlig. Eller, nei. Jeg har ikke mistet selvtilliten heller. Det er enda denne, er det ikke det? Er det enda denne, er det? Ok, det var en kill, faktisk. Jeg må ta meg plagg. I know. Jeg må ta meg buksa. Jeg skal ikke vise det til dere, det kan jeg bare si dere. Jeg må bare...
være på en safe plass om jeg skal ta meg plagg. Kvitt eller dobbelt? Kvitt eller dobbelt? Jeg tar to plagg om jeg tar han der oppe. Fuck. Det er to stykker her oppe, faktisk. Fuck. Sånn. Se nå. Ok. Hvor er han? Å, her. Faen er han der goofy idioten der. Ok, det er faktisk trygt til å ta meg et plagg til. Det blir buksa. Jeg tar den her nå. Jeg håper ikke dama mi kommer inn på rommet her nå. Buksa av. Har han stukket av fra meg, eller? Flere her. Ok, han healer. Det gidder jeg ikke ha nå. Tok han. Da er det han her oppe igjen. Jeg fikk jo en til kill til, ja. Tok han nå. Det var jo litt dumt, da. Det var faktisk litt dumt, da. Nå har jeg ikke flere plagg å ta av. Jeg har den, da. Og brillene. Får jeg en til kill nå, så sitter jeg her inne helt 100% naken. Og det kan jeg ikke ha noe av. Det var jævlig dumt. Det der var jævlig dumt. Det er ikke sånn her jeg trodde lørdagen min skulle være, faktisk. Jeg må stikke herfra. Jeg må vekk. Se der. Der nede er det en også, vet du. Se der nede, ikke sant? Se der borte, der er det pro-folk. Ok, jeg må vekk. Åh, perfekt! Akkurat så mye
har ikke så jævlig mye skudd heller, vet dere. Dere møtes i retten med nye bevis. Hver dag er det nye bevis mot meg. Trust me. Det er ikke noe som skremmer meg lenger. Sånn. Der er bra. Jeg skal ikke reise meg, nei. Jeg skal ikke reise meg. Jeg sa det. Sånn, den. Tenk at jeg tok de folk. Halla, hope. Ja, ja, ja. Den skal jeg, den skal jeg kjøpe. Sånn. Ikke forletter meg. Hun skal ikke forletter meg. Sånn. Ok. We are good. De der quotes er faen meg noe av det beste jeg har hatt på streamen her. Alright. Let's go. Dere vet det kanskje ikke selv. Men det er noen på meg her. Se der. Fuck, ok, ok, han er god, han. Han er god, han. Hvorfor er alle gode? Så fort du har en sniper, så er du uovervinnelig, liksom. Fuck, nei. Men det her er bra. Jeg kan ikke drive og klare meg mer. Ok, men sånn helt ærlig, så tror jeg dette begynner å nærme seg tos. Tror ikke man kan spille med bare overkropp uten at det er hot tub stream. Jeg tror baris er lov, altså. For å være helt ærlig, så tror jeg faktisk baris er lov. Takk Gud, takk Gud, takk Gud. Takk Gud. Ok, men nå begynner det å bli mange, mange gifts her. Jeg har sett mange streamer i baris før. Ok, det var nok, det var nok. Og nei, der er folk en sen nippel. Tilfelle, folk leter etter grunner til å banne meg der ute. Nå kommer det folk igjen. Se. Se nå. Det er en her inne. Sant. Åh, sniper. Nydelig. Sånn. Ok, OG.
Dere ikke bare deilige, dere steinkåte også. Det var så nærme det. Og det var så nærme det. Og det var så nærme det. Det var nærme det, folkens. Det var jævlig nærme det. Det var nærme. Det var jævlig. Det var jævlig nærme. Oh my lord. Holy fuck. Ok, jeg må ta av meg den krona. Jeg gidder ikke å ha krona på meg. Og jeg tror ikke jeg vil ha medaljongen på meg heller. Sorry folkens, jeg konser veldig her nå. Å fy faen, 10 elims, en av de beste rundene jeg har hatt noen ganger. Å fy faen, det er så nærme. Å helvete. Dere aner ikke hvor mye hjertet mitt banker nå. Å fy faen, jeg konsa på slutten der. Jeg har ikke sagt ett ord. Ok, nå tar jeg av meg bokseren og viser dere pungen. Neida, kødda. Nå klær jeg på meg igjen.